Vi har mange undersøkelser som viser at barn og unge som har utfordringer i skolen, ikke får den hjelpen som de har behov for. Og det er også undersøkelser som viser at spesialundervisning har liten effekt. Alle barn og unge har krav på et opplæringstilbud som gir mulighet for mestring og utvikling. Men for å få til det, så trenger vi et forskningsbasert grunnlag. Derfor har vi samlet 5 nasjonalt ledende spesialpedagogiske forskningsmiljøer inn i et nytt spesialpedagogisk senter som heter SpedAIMS. Og i SpedAIMS så vil vi finne ut når ekstra støttetiltak bør settes inn, hvem som bør få disse støttetiltakene, hva disse støttetiltakene bør inneholde, og ikke minst hvordan de bør gjennomføres. Så målsettingen med SpedAIMS, det er å utvikle et forskningsbasert grunnlag som kan gi barn og unge muligheter til mestring på skolen, men også senere i livet.